Vi i Bilpleikongen, vi en stor gjeng med mennesker med veldig mye kompetanse på veldig mange kjøretøy. Vi helt klart eksperten på bobil, hvor jeg selv over veldig mange år har ca. 150 reisedøgn i året. Over 10 år så betyr det 1500 døgn, med ca. 20 til 25.000 km per år, har jeg tatt meg gjennom Europa veldig mange ganger. Det kombinert med min lidenskap for bilpleie har gjort at jeg virkelig kan kalle meg eksperten etter mye forskning på bobil, utvendig, men også innvendig. I denne videoen så skal jeg ta dere med på en litt personlig reise. Jeg skal vise dere et produkt som personlig, men det så viktig at dere får greie på det. Dette kan du også bruke hjemme, men det handler om hygiene, og det handler om en mye bedre tilværelse i bobilen din når du på tur. For veldig mange bobiler har altså et toalett som laget av plast, eller noen også av porselen. Uansett materialet, så det slik at vi unngår å skrubbe toalettet for hardt, spesielt hvis det plast, da sliter vi ut plasten. Og septik eller avføring som i tanken har en tendens kanskje til å sette seg fast og kan være vanskelig å få ned i tanken noen ganger hvis plasten har lite beskyttelse og godt slitt. Jeg har et produkt i nettbutikken vår som heter Aqua Rinse Spray. Dette et fantastisk produkt for å hjelpe deg med det. Før du går på do, så spruter du toalettskåla godt inn med dette produktet. Det gjør at du legger et beskyttende lag på toalettskåla der og da, og gjør at all avføring renner rett ned i tanken. I tillegg så den med å blokkere all lukt, slik at ikke du får noe generende lukt inn i bilen. I tillegg så den med å beskytte plasten, og etterlater et litt beskyttende lag, slik at du tar vare på plasten over tid, eller porselen hvis du har det, og det helt unødvendig å bruke harde koster for å gjøre ren toalettskåla di. Aqua Rinse Spray, den finner du på lager hos bilpleikongen.no. Dette virkelig et produkt alle som kjører bobil eller campingvogn burde ha stående i bilen sin. Og da den personlige delen, når det tid for å gå på do, åpne lokket før du setter deg og gjør ditt fornødne, så tar du altså Aqua Rinse Spray, og så spruter du bare kanten eller innsiden av toaletttanken med det produktet her. Dufter veldig friskt og godt, og toalettet klart for besøk. Når du da ferdig og skyller ned, så renner alt ned, og toalettet ser som nytt ut etterpå. Noen av dere har en kassettank med egen spylertank ved siden av selve septikkassetten. Da får du også dette produktet som en tilsetning til spylertanken, eller du kan fortsatt bruke sprayen hvis du ønsker det. Bruk produktet på uansett hva slags toalett du har, uansett hva slags bobil du har eller campingvogn, så får du en mye bedre tilværelse. Og produktet, det finner du på bilpleikongen.no. Du, nå det din tur. Lykke til!